Harry Osvald Hansen, og jeg er produksjonssjef i Måsøvald AS. Jeg er ansvaret for all produksjon på sjø. Jeg er freværing, born and raised. Måsøvald er jo en familiebedrift. Den startet i 1973, så vi har lang historie og er en av pionerene i norsk havbruk, og er fortsatt en familiebedrift. Karsten Måsøvald, som er en av gründerne, da, han hadde nok veldig mye med avlsstasjon på Kyrksæterøya å gjøre i sin tid, oppstarten og alt det. Så det er veldig mye historie å fortelle om den gangen. Jeg tror for norske fiskeoppdretteres avlsrening i starten, så vidt jeg husker NFA, og det ble jo startet på Kyrksæterøya, og det var mye dialog og diskusjoner om hvor den skulle etablere seg. Og der var jo Karsten Måsøvald sentral i den forbindelse. Så Måsøvald og AquaGen går way back. Det er jo todelt det samarbeidet vi har med AquaGen. Vi har jo et sånt kundeleverandørforhold med det vi kjøper rom og produksjon av sikringsfisk som vi gjør for dem, da. Alle våre rom kjøper også fra AquaGen, og vi kjøper kun det beste AquaGen kan levere. Vi har trua på at det gir oss et bedre produkt og slakt.